For å komme skikkelig i gang med getting things done etter et seminar, så ønsker mange å bruke et digitalt listeverktøy. De ønsker også rent praktisk lære hvordan oppnår jeg 0 e-post i innboksen og beholder det, og hvordan kan jeg bruke kalenderen på en enda bedre måte. Vi har derfor satt sammen en ny getting things done oppstartspakke som vi tror kommer til å bli veldig godt mottatt. Der har vi utvidet med en dag hvor vi kun konsentrerer oss om de praktiske verktøyene og hverdagsbruken av disse. Slik at du som seminardeltager kommer umiddelbart i gang med metodikken mens den er fersk i hodet. Du blir så også ledet gjennom et praktisk oppsett av Wunderlist, som er en gratis oppgaveapp som automatisk synkroniserer oppgavene dine mellom Android, iPhone, web, PC og Mac, og som gjør systemet ditt tilgjengelig for deg overalt. Vi leder deg også gjennom et praktisk kalenderhåndtering og praktisk e-posthåndtering. Du deltar med din egen PC eller Mac og bruker ditt eget e-post og kalenderprogram. Så, noen uker etter seminar så deltar du på et webinar fra din egen PC eller Mac hvor vi guider deg gjennom en ukentlig revisjon. Dette er en kritisk vane jeg ser mange sliter med å etablere. Vi tror at dette todagersseminaret med påfølgende webinar kommer til å gi deg de raskeste resultatene av stressfri produktivitet og bringe deg til et nytt nivå av oversikt og kontroll over arbeidet og livet generelt. Vel møtt!